Europa funker ikke lenger. Nei. Og det jo det liksom som går igjen i rødt, hvitt og blått er at vi har et politisk system som ikke klarer å løse de utfordringene som samfunnet står overfor på en lang rekke felt. Og det gir seg utslag i forgjeldede stater for lave fødselsrater. Og i tilfelle Spania at svært mange unge er arbeidsledige. Mm. Og det må tenke på det at så tenker de, ja, men liksom, ja, men spanjoler, ikke sant? Hva er disse spanjolene kan da? Ja, ganske mye faktisk. Spania og Norge og New Zealand er de eneste landene i verden som der over halvparten av befolkningen har høyere utdannelse, så de er kjempeutdannede. Yes. Det er bare at de har ikke jobber til kjempeutdannede folk. Så de driver det samme, altså den der overutdanningen, overproduksjon av professorer og høyutdannede som ikke har noe som helst å komme til på arbeidsmarkedet, eller, men er det overproduksjon eller at det ikke er nok? Ja, hvis fanden er overproduksjon, for disse tre landene er de eneste landene i verden hvor inntjeningsfordelen ved høyere utdanning begynner å avta. Altså at den der regelen om at hvert år med høyere utdannelse vil gi seg avkastning i en høyere livstidsinntekt for deg, det har slått i revers i Norge og Spania. Så man har for mange høyt utdannede folk. Mm. Og i Spania så har man da superhøy arbeidsledighet blant alle disse høyt utdannede folka. Og en overflod av kronikker i små nettaviser. Ja, sannsynligvis. Og selvfølgelig så er det jo kombinert med da, og det er jo den som er tøft for akademikere, som vi anser oss jo for å være liksom de smarteste i samfunnet, men liksom det mest elementære markedsmekanikken forstår vi tydeligvis ikke. Det er at hvis det er få poteter, så er potetene dyre, og hvis det er mange poteter, så er poteter billige, og hvis du utdanner alt for mange folk med høy utdannelse, så blir utdanning billig. Mm. Så jeg tok og traff en kamerat av meg som heter Jon, som fortalte liksom noe sånt helt sånn sjokkerende. Det er en spansk historie, ikke sant? 2010, der han underviste ved et universitet i Madrid, hvor han ble kalt inn, og så fikk han beskjed om at lønnen hans kom til å bli beskåret med, hva skriver jeg i boka, jeg husker ikke. Ja, det var en betydelig andel, la oss ikke tallfeste det siden jeg ikke husker det, men det var liksom at han skulle ta et alvorlig lønnskutt. Ja. Og så sier han abba, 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 og så sier de, ja, men hvis du ikke går med på det, så er det helt greit, kan bare levere inn nøkkelkortet ditt til vakta. Mm. Og så sier han at utdanning i USA, nei, i Spania har blitt sånn, det er omtrent sånn som man plukker dagarbeidere blant i Amerika, og at man omtrent kommer med pick-up trucken sin og bare peker på at deg, du underviser sociologi, du statsvitenskap, så får du 500 kroner i hånda på slutten av dagen. Mm. Ingen jobbsikkerhet i det hele tatt. Og han hadde måttet da, og det er litt trist, ikke sant? For det, så han hadde jo et liv i Madrid, måtte bare ta seg og si opp leiligheten, hadde ikke råd til det lenger, for at lønnen ble for lav til å kunne betale for sin egen, så måtte flytte hjem til mor og far. Mm. Og så hadde han da, han var liksom veldig pen i tøyet, mye penere enn meg, liksom, veldig stilige klær, og ganske kul bil, men det var jo alt han hadde, så liksom han sa, liksom, ja, selv om du er fattig, så trenger du ikke se ut som at du er fattig. Mm. Så han var i ferd med å selge eiendelene sine på, nå skulle jeg til å si Tinder, men du selger kanskje ikke eiendelen din på Tinder. Nei, da er det god. Det er jævla god. Nå avslører jeg hvor godt plugget jeg er inn i min egen samtid.